Oi, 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 ja, dette blir ikke lett. Hvor er vi da? Hei på toppen, eller? Med steinen. Faen, det er to søkler, så kommer det en til. Ah, fuck it. Eneste muligheten på å få gevinst på er å satse. Satse og campe. Det er så obvious jeg spør det, da. Åh, oh, satan. Han sneier meg. Jeg har ikke noe skjold heller, vet du. Det verste var at du sover bort starten av andre løp. Vant du da? Nei, jeg vet da faen, altså. Andre løpet går i. Gi faen. Jeg har lodd nummer 719. 700 å ta på, jeg har hørt. Åh, da, faen altså. De er mange altså. Egentlig så burde jeg bare logge av, for jeg har jo ikke sjans. Nei, du gjør som de. Gjør den! Jeg kan pause nå. Ikke logge ut. Kommer du inn? Åh, yes, det er noen andre som angriper også. Ok. Faen, perfekt. You must be logged on Steam to play this game. What the fuck? Steam-serverne er i øyeblikket nede for rutinemessig vedlikehold. Venner blir koblet til på nytt automatisk, med en gang serveren er tilgjengelig. Ja, det er for jævlig det, ja. Infestation. Survival source. Rikard, hvor mange timer har du played nå? For mange. Det er ganske mange nå. Nå fikk jeg jo, den har jeg jo stått på i hele natten da. Så... Eller hele natten, hele dagen hvis jeg sitter nede og... Jeg vet jo om det ikke spiller, så må jeg sjekke nå. 1180. Fytti helvete. Du da? 600. Idiot. Nei, den har vel sikkert satt på snart. Åh, kom igjen! Snart. 1400. Der, man satt på snart. Rikard, jeg har alt det, vet du. Er det det, ja? Kanskje. Jeg er oppe her. Faen, logga de virkelig av? Åja. Snakk om ikke ha livet, da. Ja, jeg sier satse og vinne. Åh, han dekts. Åh, fy faen, noe lite lyd hadde. Ja, nei, ingenting i min er det. Nei, jeg er ikke det. For han drepte en, trodde jeg. Eller så sprang de til helvete vekk. Jeg må liksom ta vare på vresken og sånn. Hvorfor det? Så, for jeg har ikke noe ammo nesten. Åh, oh, military work, ja. Eller, åh, oh, hva skal jeg med når det ikke er noe loot igjen? Diablex spør, hei Lusen, how are you? How did you use the webcam over the whole chat because you had drawn what I need to do? Please write me the answer in chat. I just edit webcam screen. And just drag it over. No frames or anything. Wow, 17 bandages. Ja, det er mine da. Huh?
Er det det? Ja, det var det. Kjekt å ha vei, du. Kommer du inn, eller? Jeg har ingen feller. I'm so dead, I'm so dead. Come on, kill me. Kill me, kill me, kill me, kill me. Faen, hvordan endte du opp med bare én ekstra standhag? Jeg plukket ikke opp de standhagsene som var. Ja, det var bare en. Eller det var noen få... Det var noen få skudd igjen. Og så var det vel noe inne i tarn? Ja, det var 30. Så jeg har 30 pluss 24 da. Nei, fytt i helvete. Baaaaaa! Skal vi gjøre det, tror jeg? Skal vi bare begynne å drikke? Eller skal vi vente litt? Jeg lurer på det, altså, men nå har jeg liksom gått glipp av andre løpet da. Det er ikke like moro at du begynner å drikke igjen. Kada! Jeg må helst prøve å først trekke resten av den tropiske jusen. Se om... Hush, please. Der har Steam kolla meg på. Hush, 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 hush. Aid up. Oi! Skudd er det den navnet min? Tre. Jeg har ikke sjekket om noen klipser da. Hva er det verkt av klipser? Ser ikke noe akkurat nå. Fuck. Bør vi litt. Ble egentlig logimen.
på den egentlig var helt. Det er ikke mange skamer, ser du det? Ja. Det er så mye fusset, vet du. Det er helt jævlig. Dommetom. Fy faen, hvor mange det er! Granater, da. Fy faen, kan jeg ghoste deg nå? Jeg har fått 80 røpte nå. Plus, nei, 100 røpte jeg har fått nå. Nei,
120 rep ble det. Siden du ikke har lyst til den.